Hei alle sammen, og velkommen til en ny video på min kanal. I dag så skal vi snakke om Entrapment fra 1999, regissert av John Amiel. Og filmen har med seg Sean Connery og Catherine Zeta-Jones i hovedrollene. Og Ving Rhames er med en av filmene her, faktisk. Entrapment handler om at Virginia Baker, spilt av Catherine Zeta-Jones, jobber i en forsikringsbransje, da. Og hun får da i oppdrag å finne Robert McDougall, som er en kunstiv, da, spilt av Sean Connery. Og hun får det i oppdrag å ta han, da. Men det forsikringsbransjen ikke vet, da, er at Virginia Baker, spilt av Catherine Zeta-Jones, hun er faktisk en kunstiv selv. Så hun spionerer da på Sean Connery i denne filmen her, da. Og plutselig så blir hun bøstet, da, av Sean Connery, og han sier at «Why are you following me?» Men så bestemmer han seg for at hun skal joine han, da. Og de skal gjøre et stort kupp. Altså, et stort heist, altså. Altså, et kunstetyveri. De to skal gjennomføre det, da. Og så skal de dele andelen, da. Altså, 50-50. Og det innebærer jo at når man skal gjøre et sånt kunstetyveri, så må man gjøre trening først. Altså, man må jo gjøre exercise før man kan gjøre et kupp, da, sant? For det er laser over hele lokalet. Og Catherine Zeta-Jones må jo unngå å bli truffet av laseren, da. Ellers går jo alarmen, sant? Så det blir en sånn treningsøvelse, da, med Sean Connery som mentor, da, innen filmen her. Så det er basically det, da, at de trener, og så skal de gjennomføre dette kuppet her, da. Jeg synes Entrapment fra 1999 er en bra film. I liken av filmen her. Det er mange som mener at Catherine Zeta-Jones er en dårlig skuespiller. I hvert fall faren min liker ikke hun som skuespiller. Han mener at hun ikke er troverdig, men jeg har ikke noe problem med hun i denne filmen her. For at Sean Connery og hun spiller så bra sammen i denne filmen her. I hvert fall Sean Connery. Han er i hvert fall stjerne i denne filmen her. Han nailer hver scene han er med i. Og jeg tror ikke jeg har sett en dårlig film med Sean Connery noensinne. Sean Connery er nok en av mine favorittskuespillere. Han er en så bra skuespiller. Han nailer hver scene han er med i, og han er så troverdig. Altså, Sean Connery har spilt mange rollefigurer i mange filmer, inkludert denne her, og hver eneste rollefigur han spiller, så tror jeg på han. Han er så god til å spille karakterer, og det føles ikke falskt. Han er så god, han Sean Connery. Filmen er regissert av John Amiel, og jeg har aldri hørt om denne regissøren før, så jeg vet ikke hva han har gjort tidligere. Hvis noen av dere vet hva slags filmer han har laget, så skriv gjerne i beskrivelsen i en av YouTube-videoene her. Om dere vet hva slags arbeid han har gjort tidligere eller noe sånt. For jeg er litt sånn nysgjerrig på det, for jeg har aldri hørt om han er regissøren her tidligere. Men jeg synes han gjør en veldig god jobb med å regissere denne filmen her. Og Ving Rhames spiller jo denne filmen her, selvfølgelig. Og selvsagt så er han en sånn police-dude. Altså, han er en sånn informant, på en måte. Og Ving Rhames har noen gode scener med Sean Connery i denne filmen her, altså. Det er innmari godt gjort, altså, Ving Rhames. Han begynte å komme seg oppover som skuespiller, og han spilte veldig godt mot Sean Connery i denne filmen her, altså. Og denne filmen her fikk jo kritikk, blant annet fordi at den viste rumpa til Catherine Zeta-Jones i en trailer. Og det likte ikke mange filmkritikere, og på grunn av det så ble filmen boykottet i Malaysia, faktisk. Ja, filmen fikk ikke lov til å bli vist i Malaysia på grunn av det der. De i Malaysia likte ikke denne filmen der, for de mente at den fremstilte landet deres feil. Så jeg likte denne filmen der. Dette er en bra film. Så denne filmen her får en sterk 8 av 10 fra meg. Entrapment fra 1999 er en bra film. Med Sean Connery og Catherine Zeta-Jones. Så ja, hvis du likte denne videoen der, gi en like. Abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det enda. Og så ses vi i neste video. Ha det bra.